Hallo! Hei! Hei! Velkommen skal dere være! Takk! Hei! Koselig! Åh, koselig! Ja. Hei! Hallo du! Du lukter godt! Ja, i like måte! I like måte! Du, to søstre som er med på Idol. Stemmer det. Ja. Har dere hatt lyst til dette lenge? Ja. Ja, ja vi har jo følt med på Idol i alle år, holdt jeg på å si. Ja. Er det sånn at dere har sittet hjemme og tenkt, dette kan vi gjøre bedre? Ja. Ja, vi har det. Vi synger med veldig mye tostem. Ja. Som er sånn, hvis vi neiler en tone, så er det sånn. Wow! Jeg heter Kerne. Jeg er 25 år og kommer fra Stavanger. Jeg er Malene. Jeg er 20 år og kommer fra Stavanger. Det er jo veldig spesielt når vi får oppleve litt sammen da. Ja. At du har noen å dele det med. Ja. Og noen som står deg så nært. Ja. Så det er veldig kjekt. Det er veldig kjekt. Mm. Skamkjekt! Skamkjekt! En sånn typisk idolkveld for oss er at vi drar ned til mamma. Og så får vi taco. Mamma lager verdens beste taco. Verdens beste taco. Mm, den sangen er ganske digg. Skal vi fyre opp noe selv, da? Ja. Ja. Så girer jeg så de andre synger. Titte på nå, så blir vi litt sånn gira. Litt? Jeg er veldig glad da, så vi tar til å synge selv. Vi synger sammen fordi at vi gjør hverandre bedre, tror jeg. Ja, det er en del av oss på en måte. Det er ikke så synkrone. Ja, synkrone. Vi fullfører hverandre. Setninger. Hvem skal først? Jeg. Nervøs, er du det? Ja, jeg er litt nervøs. Ja. Men det går fint. Ok. Du har jo søster her, og så har du meg. Ja. Så vi må bare ønske deg masse lykke til! Group hug! Fantastisk! Gå inn og overbevise dommerne. Vi skal stå her ute. Veldig spente. Ja. Lykke til! Hallo der! Hei! Hei! Hva heter du? Jeg er Malene. Jeg er 19 år gammel og kommer fra Stavanger. Jeg skal synge «We don't have to take our clothes off». Av Ella, heter hun. Jeg husker aldri navnet hennes, men jeg vet hun heter Ella i hvert fall. Du, da skal vi høre deg synge. Ja. Åh, nå blir jeg nervøs. Kom, mann. Ja. Lykke til. Takk. Not a word from your lips. You just took for... Gud, sorry. Jeg har glemt teksten. Men den er bare så snill. Hva skjedde? Jeg har glemt teksten. Ok, skal vi se. Hva skjedde? Det går bra. Jeg vet ikke. Nei? Ok, nå. Sorry. Okay. Det går bra. Okay. Not a word from your lips. You just took for granted that I want to skinny deep. Det er kjempefint. Jeg er skamling. Jeg er så rolig. Ja, nydelig. Jeg er rolig i seg selv. Let's just get to know each other slow and easily. Take my hand, let's hit the floor. Shake our bodies to the music, maybe. Then you'll score. Takk skal du ha, Malene. Ja. Dette var ikke bra nok. Ok. Dessverre. Jeg skjønner at du er nervøs. Og vet du hva? Det deler du med absolutt alle som står på det merket. Og til og med oss som sitter bak bordet. Vi er også nervøse hver eneste gang. Men det er for lite kontroll. Det er første gang jeg følte nå at når noen synger, hvor viktig det er å på en måte forstå låta litt, om du forstår hva jeg mener. Ja. For jeg følte ikke at du selv trodde på hva det var du sang. Ja, jeg tenker at du ikke er helt klar, rett og slett. Nei. Det blir dessverre et nei fra meg. Et nei fra meg, dessverre? Det blir dessverre nei her også. Ok. Takk for at du kom. Takk. Lykke til. Takk. Ha det. Ha det bra. Nei. Det er ikke nei. Malene. Ja, jeg så du var nervøs. Jeg var skikkelig nervøs. Jeg bare skalv igjen. Men du har jo gjort det. Ja, ja. Du har sunget foran deg. Ikke stolt over deg. Ja, uansett. Uansett. Ja, det er hennes tur. Ok, hva slags tips skal vi da gi til deg? Ja. Hva tips vil du gjøre til meg? Ikke skjelv så mye stemme. Nå må du tro på det du synger. Ja, og så blunke til skjave. For eksempel. For eksempel. Hei. Ja, ja. Ok, klart. Masse lykke til! Lykke til! Tusen takk! Hallo!
Oi, det hoppet der, ja. Det var fint. Du er et frisk pust. Hva er det du heter, forresten? Jeg heter Karianne. Hvor gammel du? Jeg 25. Ronja Røverdotter har blitt eldre. Ja. Så fint, så fint. Hva har du tenkt å synge for oss i dag? I dag har jeg tenkt å synge I Want to Know What Love Is, en 80-tallets klassiker av Foreigners, men jeg har tenkt å ta cover Ane sin da, Ane Brun. Ja, ok. Lykke til. Takk. I gotta take a little time, a little time to think things over. I gotta read between the lines, in case I need it when I'm older. Tror du han liker det? Ja, ja. If I can face it again, I can't stop now. I travel so far to change this lonely life. Veldig hård til stemmen, da. Ja, den hørtes litt tess ut, men det virker som om hun bare gunner på, da. Ja, hun gjør jo alt. I wanna know what love is. I know you can show me. Takk. Selv takk. Jeg tok feil med Ronja og Røverdotteren, fordi jeg hørte egentlig, eller jeg så nå, merket litt mer Janis, ja, Joplin, i deg. Litt aner av det. Og det er en god ting, det er en fin ting, hun er jo en helt råd. Jeg håpet, jeg heia veldig mye på deg. Og håpet på at liksom du hadde finpusset de vanskelige seksjonene av fremføringen. Okay. Som ikke var finpusset bra nok, dessverre. Okay. Den er på en måte akkurat ikke solid nok. Okay. Så det var litt sånn at jeg ble litt stresset når det kom til de vanskelige partiene. Ja, litt så, høye. Ja, så var det, tålte ikke stemmen din det helt. Nei. Men du har noe helt annet da, som er en veldig spennende ting, og det er en unik karakter i stemmen. Mm. Og jeg tror at når du da ikke har en sånn naturlig begavelse i å beherske det, så må du trene. Så må jeg trene, ja. Et nei fra meg? Det er en sånn jeg kommer. Ja, det blir et nei fra meg. Ja. Og det blir et nei fra meg, ja. Det er greit. Tusen takk. Jeg skal øve, jeg skal stå på, vet du. Ha det bra. Takk. Ha det bra. Vi prater. Det kan ikke alle være sånn som hun, ja. Men det var... Hun føler at du kunne sagt hva som helst til. Nei. Må jo bare liksom ta det på strak arm, at vi ikke kommer videre. Men samtidig så føler jeg at dette har sparket meg litt bak, da. Til å sette i gang, altså det er jo inspirert å bidra til at jeg kan gjerne gjøre noe selv, da. Mm. Og da tror jeg jeg skal gjøre det. Enig. Ja. Ha det! Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.